En skikkelig hjertebank, ja. Ja, det er veldig spennende. Og vinneren er Thomas Dybdahl. Thomas Dybdahl fikk Spellemannprisen i 2002 for debutalbumet The Great October Sound. Og han omtales ofte som en av landets flotteste sangere. Prisen mottas av medprodusent Øyvind Jacobsen. Ja. Thomas har tatt turen til Asia. Han fant ut at det var best. Så han skriver en liten mail der han skriver følgende. Heisan, Kenneth. Det er da meg. Her er takketalen, hvis det utenkelige skulle skje. Først av alt vil jeg gjerne takke Spellemannkomiteen og TV 2 for å ha lagt prisutdelingen til en dag hvor jeg ikke kunne komme. Sånn at jeg slapp å drite meg ut på TV nok en gang. Jeg hadde sikkert sagt noe dumt. Så vil jeg selvfølgelig få lov til å takke de som har bidratt på albumet og satt sitt preg på det. Dere har gjort meg stolt. Spesielt vil jeg takke Øyvind Jacobsen, min koprodusent, for mange kjekke kvelder i studio med kreative innspill, god vin og fantastisk spilling. Så vil jeg takke mine fans som er tålmodige med en artist som mer enn gjerne karakteriserer seg selv som mellomuttrykk. Og til sist og ikke minst en stor takk til Universal, til Stageway, min fantastiske manager og gode venn Kenneth Andersen. Det er da meg. Ikke minst min familie og allermest min kjære Unni. Avslutter med et sitat som passer fint, selv om Ibsen året er over. Kan hende jeg seiler min skute på grunn, men så er det jo deilig å fare. Tusen takk. Hilsen Thomas. Applaus.